Det er sånn, da tenkte jeg at jeg kunne vise en sånn video som er veldig populær nå, fordi jeg beklager bakgrunnen, fordi den er ikke så veldig fin. Det er, vi er på hytta opp med Mjøsa nå. Det er liksom ikke hjemme. Men la det gå. Vi får gjøre det. Enn hva er i min veskevideo? What is in my purse? Vesken min er så her på. Dette er hva som er inn nå. Alt dette pleier ikke å være inn til vanlig. Den ser sånn ut. Så har den sånn, hva skulle det ta? Det er sånn hudfarve. Så har den kortere rem på hver side, og så har den enda, sånn. Masse gulldetaljer på den. Og så har jeg satt på liten nøkkelring som en Sankt Bernhardsson, siden jeg elsker Sankt Bernhard og har to stykker selv. Ja, jeg kan vise det inn i vesken etterpå, for nå har jeg den proppet av ting siden jeg er på tur. En ting jeg har inn i, det er selvfølgelig mobiltelefonen. Jeg reiser aldri noe sted uten den. Den ser sånn ut. Nå får jeg liksom få strøm. Ja, nesten. Jeg har Microsoft Lumia 640 i fargen blå. Den ser dere der. Så har jeg en ny sånn deksel med roser på. Den telefonen kan du faktisk egentlig ikke gjøre så mye med. Du kan ikke ha blokk-appen eller noe sånt. Så det var egentlig mest for å bevise for mamma at jeg ikke, at jeg greier å, eller at jeg ikke er avhengig av alle de appene jeg hadde før på iPhone min hele tiden. Og så har jeg tegnebok i den magiske skogen. Det er sånn følgingsbok her, som er så populær nå. Det var rettelig for at jeg skulle ha noe å gjøre i bilen. Mens vi kjørte sånn. Så. Her har jeg vel fargelagt litt i hytt og pine. Ser det ut sånn. Og så har jeg en håndkrem fra Elisabeth Arden. Red Door. Ja. Ser sånn ut. Jeg har fått parfyma til, men den er hjemme. Det er kjempegodt. Den er ikke rød da. Det er bare på pakningen. Og så har jeg mobillader, som også er en USB-kabel. Så har jeg en liten sånn pengepung, ja, eller noe sånt, som er en sånn ann, som er fra Japan. Der nede har jeg, den er plastikk da, som den er vant til, der nede har jeg de røde Red Skull øreproppene mine, som er noe typisk meg. Jeg har mistet den ene svarte dingsen på. Jeg har hatt noe for seg. De får jeg ha på løting etter etterpå, skjønner jeg. Det er det. Sånn. Så har jeg et par solbriller. Så har jeg et par briller siden jeg trenger briller. Når jeg leser og sånn. Og har på PC-en. Jeg vet ikke hva som er i denne posen der fra New Yorker. Ja, enda et par briller. So interesting. Not. Så har jeg en bok med meg. Snabba Cash. Det er en bok som faktisk er veldig bra. Jeg har filmen til den også. Den ligger på nattbordet. Men den er fra Jens Lappide som har skrevet den. Jeg har faktisk lest den en gang. Jeg har startet på den en gang til. Jeg har sett filmen. Jeg synes den er veldig bra bok. Det er sånn vanskelig for noen å forstå, fordi at det står både på norsk og svensk. Så har jeg en svarte lakk-lommeboka mi, som også er fra New Yorker. Den er bare sånn
to lommer i, masse kortlommer, full av penger og bank, full av småpenger og bankkort. Sånn. Men faktisk ved New Yorker igjen nå. Er det noe med? Nei. I en så liten lomme på siden, så har jeg en sånn en. Rikola. Tom pappeske var det. Nespray. Nivea, Lip Bonner, vanilje og macadamia. Sånn. Lukter kjempegodt, og den funker kjempebra. Vanlig lipsyl. En håndkrem til. Enda en lipsyl fra Yves Rocher. Husnøkler. To kulepenner. Et speil. Vindrennen, det var alt. Jo, også en bokmerke, da. Nesten kvernesvalper på. Så, skal vi gjøre ting i hatten. Så, gikk. Ja. Det var så å si det jeg hadde til uka mi. Ja. Det var ikke noe spesielt, egentlig. Bare å være litt mer annerledes ting oppi der, når jeg bruker på skolen og sånn. Nå måtte jeg ha et kamera oppi der også, men det er sånn at jeg lader. Så. Hvis det noe jeg mangler oppi veska mi, så kan dere godt skrive det. Jeg pleier å ha noe sminkepørste en sånn nøyner, men alltid ligger det opp en stor toalettmappa min. Så ja, da snakkes vi. Ha det!